kjøpt bolig i USA. Det ikke helt uvanlig. Det borte av og til. Og da det jo noe som kommer som en overraskelse på noen måte, at man ikke alltid får fullt fradrag for gjeldsrentene sine når man har eiendom i utlandet. Hovedregelen, også når man har eiendom i utlandet, for eksempel hvis man har et hus i Spania som veldig mange har, hovedregelen da at det huset i Spania formuesskattepliktig til Norge. Og da får man vanlig gjeldsfradrag og vanlig rentefradrag, så man har jo enten tanker i forbindelse med det kjøpet, eller andre lån på egen bolig i Norge, for eksempel. Men hvis man har fast eiendom i et land hvor skatteavtalen er sånn at den eiendommen ikke er skattepliktig til Norge, og har en såkalt unntaksavtale som sier at den eiendommen bare er skattepliktig til landet, den ligger igjen ikke i eierbostedslandet som er Norge vårt. Det vi snakker om i dag. Hvis det en sånn unntaksavtale, så er ikke eiendom og skattepliktig til Norge, da får man heller ikke følge og gjeldsrente fra. Og eksempel på sånne land er Brasil og USA. Så livsinnkjøp og leilighet i USA vil føre til at ikke får fullt gjeldsrente fra Norge. Så selv om den leiligheten i USA ikke er skattepliktig til Norge, den er ikke formuesskattepliktig til Norge, men den har likevel hjemlyser om den i skattemeldingen, fordi man ikke får fullt gjeldsrente fra Norge. Hvis man har en leilighet i et annet EØS-land, eller en fast eiendom i et annet EØS-land, som Norge har et unntaksavtale med, så vil man få